Vi klarte det, folkens! 124 likes på 20 minutter, så det var helt... Nå er vi på Harald, ikke finne biler, takket være dere, folkens! Så her er Scania lastebilen, folkens! Takk, lastebil fra Scania! Og så, folkens! Audi e-tron GT! Wow! Sterke fine! Sterk, så, folkens! Det er en BMW i4-5. Sterke fine! Sterk, folkens! Så fine BMW'en her! Sterk, fin BMW! Sterk, fine moped! Kan se! Blå bil, folkens! Sterk og kul på blå bilen vår! Og så, folkens! Hva i alge dag er det for noe? Det er også en Ford Mondeo, folkens! Sterk, fin med Ford Mondeo! BMW X1! Wow, hunke, folkens! Hunke, hunke! Sterk, hunke! Folkens! Her kommer en Saab her borte! Wow, Saab, folkens! Sterke fin Saab, så dere! Jeg har helt satt ut av det! Toyota Hiace, folkens! Wow, Toyota Hiace! Helt klar! Wow, så er det, folkens! Sterke kult! Hummer, folkens! BMW da! Se her! Og sterke fin BMW! Toten tatt bort! Gule, folkens! Gule lastbil her på TikTok! Sterke, folkens! Sterke fine BMW her også. Her er moppe. Her er moppe. Og to moppe. Åh, folkens, det er BMW! Wow! Så flott er BMW, folkens. Her er flott BMW. Wow, BMW, folkens. Sterke fine BMW. Lastbil, folkens, fra Transfoss. Åh, folkens, det er en Ford Mustang. Hva er det for noe? GM eller noe? Store bil. Her er moppe, folkens. Hører sånn ut? Ja, lastbil, folkens, fra VE. Og sterk, folkens! Dere kjenner denne Mercedesen her, den vi har filmet før. Så, folkens, fine BMW her. Wow, fine BMW. Så fine BMW nå. Wow! GTI, folkens. Deilig bil. Så, folkens, sterk fin bil. Dodge Challenger. Den minste er TikTok-fan. TikTok-fan min, ser dere? Fine bilen her. Wow, fin bil, folkens! Mercedes! Wow, se, folkens! Flotte Mercedes her! Lastbil! Den fra Lolog! Og så, folkens! Fine BMW her! Stekk fin BMW! Og, folkens! En Rayo Toyota Hiace! Hva er det, Roger? De er kul! Wow, de er kul, de begynner da! Toyota Langkvisen, folkens! Her er en Holstad-maskin! Hostemaskinen, folkens! Jeg er Knut Enger her. Så dere har vinket til meg. Sabben min. Min sab.